Her er det greit av gårde. Fint snart på Martin Kosta, som er lynrask og energisk nede i svingen der. Tømmer lysene er fint fremme, Karl-Emil Kåshagen og Martin. Det disse tre som er klare, så kan vi se om Martin Kåshagen kommer til drønne. Da blir Magnus Sundin tar den siste plassen. Ha, det var ikke godt å si. Men Kåshagen, lysene og Loftus Kåshagen.